Hallo? Hallo. Er du med og gjør på ting? Vi skal med en jente. Er ikke hun en jente da? Disgusting! Fucking hell! Ja, la meg ta på beltet så jeg ikke dør! Det hadde vært dumt. Ja, du. Du hadde elsket deg med det, eller? Nei. Fuck a dog! Ja, hei. Nå skal vi møte et kvinnfolk. Har du møtt en sånn før? En kvinne? Ja. Hæ? Oi! Ja, jeg har møtt en sånn før. Hallo? Falt det hun har bort? Skal du være med og gjøre på ting? Ja, jeg gjør forbi jeg. Get inside. Fuck a dog. For et hel. Ja. Ja, ikke det? Det er en dårlig. Fucking snitser. Ine svanker. Nå! Der. Nå. Ok. Faen. Vi skal til en plass som heter Stryn, sant Andreas? Ja. Og der er det en kul elv som vi skal prøve å ta bilder av. Eller vi skal klare å ta bilder av den, men forhåpentligvis må det slutte å regne først. Det som skjer her nå, det er at vi venter på at det skal lette litt, sånn at vi kan ta et kult bilde. Se den store kaffetraktoren de har på det huset der oppe da. What? Vi har kaffe for days. Ut på den. Ut på date. Skal du på date? Med den. Tror du den broen her tåler meg? Det skal vi finne ut av nå. Du klarer dette! Du klarer det! Hopp over da! Gjør du da! Gjør du da! Ja, men jeg utfordrer deg! Ja, men nei! Hvordan jeg har gjort det allerede? Jeg trodde den skulle åpne en sånn gate, så det bare kom en bridge der, men... Kom ikke fra en og... Ah! Pretty good. Så det er skeptisk. Ja. Hallo. Løp da. Kongeparken, så hadde de sånn racing track. Jeg var liten gutt da. Ja, jeg var gutt. Og nå er du jente? Nei, jeg er gutt nå. Og da tok jeg lappen på bil. Bare sånne små biler. Fikk jeg sånn diplom som sa, flink! Da kunne du kjøre der uten sånn folk som gikk og sa hva jeg skulle gjøre. Og sa ting. Og det var faen meg rått. Hallo?
I can't. Oh. It's gonna be insane in the brain on a plane to Spain, yo. It's cause I'm lame. So much. Beep, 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 beep. Jeg snakker dronsk. Dronsk? Ja. Ok, nå skal vi prøve å fly dronen. Nei, vi skal klare å fly dronen inn i skogen her, som dere ser. Så kjør fotball! Vet du hvordan et skallet tre ser ut, Simon? Et skallet? Sånn. Du var emotional, ja. Ja. Det er ikke alle som har hjul. Alle har hjul? Nei. Hvis de vil. Hva er kravene for å ha hjul? Er det noen krav? Sitter på å fange nissen. Fuck nissen.